For jeg kan jo bare gå gjennom hovedpunktene i det markedsreglementet som, som foreløpig ikke vedtatt, men som, er, som, som avviker mer fra det som var tidligere, og som ment å være langt mer utøvervennlig enn det det har vært før. Målet er å gjøre det mest mulig balansert. Og det vi har gått inn og gjort er etter en litt lang og kjedelig innledning, som vi er ganske flinke til, for å bare definere hva dette dreier seg om, så har vi et punkt nummer to som går inn på hvilke markedsrettigheter forbundet eier. Og det, er, altså det kan jeg si litt kjapt om, hva forbundet egentlig eier, for forbundet eier jo det som tilhører forbundets virksomhet, og det er typisk alt med altså, logobruk og varemerker og så videre, som Norges Kampsportforbund og logoen det er. Det som er langt viktigere er jo, at, er jo de arrangementene Kampsportforbundet arrangerer. Og også de arrangementene Kampsportforbundet deltar i, da får man ofte lisensiert en del rettigheter gjennom internasjonale forbund og så videre. Så man kan si sånn, omfor utøvere, så det som er viktig er jo at Kampsportforbundet eier, eier rettighetene når dere representerer Kampsportforbundet. Altså når dere er på, i konkurranser, så vil for eksempel alt det som profileres i konkurransen være Kampsportforbundets eiendom. Og det er bare for å ta en sammenligning i den Henrik Kristoffersen-saken, så gikk jo han til søksmål mot Skiforbundet fordi han mente han eide denne Red Bull-hjelmen, og at Skiforbundet ikke kunne selge den ut til Telenor. Og der ser vi jo et eksempel på dette her, for det er jo FIS, som er det internasjonale skiforbundet, som eier arrangementet, men de har da lisensiert masse rettigheter ned til de nasjonale forbundene i World Cup. Og det er typisk eksponering på drakter og hjelmer og så videre. Så det er da skiforbundene som sitter på eiendomsretten til denne hjelmen, og de kan da selge den til sine sponsorer sånn som de ønsker. Ja, så det var egentlig ikke så mange muligheter for Kristoffersen å vinne frem sånn som de hadde anlagt den saken. Men det gir et bilde av rettighetene til forbundene. Så det vil jo si da at når dere representerer Kampsportforbundet, så er det Kampsportforbundet som på mange måter kan selge logoeksponering på treningstøy, drakter, konkurransetøy i henhold til det internasjonale forbundets regler. Ikke sant? De har masse forskjellige kvadratcentimeter og hvordan disse eksponeringen skal være. Men det er det da Kampsportforbundet som sitter på rettighetene på. Også når dere da representerer på samlinger og så videre. Så det er liksom hovedessensen i det. Tidligere så hadde jo, eller også fortsatt er det noen forbund som har, at de også da eier alle rettighetene til å selge utøvere, altså profilere utøvere. Men det gjør de altså ikke. Det man normalt sett legger til grunn er at forbundet har en rett til å selge lagebilder til sponsorer. Og hvis man går over og ser på utøvernes rettigheter, da, så er jo det, så følger det direkte av idrettsforbundets regler at utøverne de eier sine egne image rights. Altså med image rights er det navn til, altså bildesignatur og stemmebruk og så videre. Det er det utøverne som eier, og så er det enkelte begrensninger på det som jeg skal komme tilbake til etterpå. Men det NIF har gjort, det er vel, det er ikke annet enn å bare knesette det sivilrettslige prinsippet som gjelder, at det er ingen som kan ta bilder av noen personer og bruke det markedsmessig uten at vedkommende har samtykke til det. Så man må ha kontroll på bruk av eget bilde. Så det er jo derfor man inngår utøveravtaler, blant annet da, for å innhente dette samtykket. Og her er det en del dommer på hvor disse grensene går og så videre. Det skal jeg ikke gå inn på nå.
Men det er viktig å vite at det er utøveren som sitter på, på egne rettigheter. Ja, dette var det jeg snakket om i punkt 2 her. Kampsportforbundets markedsrettigheter. Hva det innebærer. Sånn at alle blir klar over det. Dette er jo da, blir jo da nedfelt. Og i disse markedsrettighetene så ligger det også medierettigheter, og det er jo da også knyttet opp mot arrangementer. Så har jeg et punkt om, utøverens plikt til å representere eller til å representere Kampsportforbundet. Og det jeg sa som er interessant, det er at vi sier jo her at utøverne har sine egne image rights, men så fremgår det av idrettsforbundets lov, og også så jeg videreutviklet det, at utøvere plikter å medvirke i forbundets markedsavtaler. Men det gjør de kun i en rimelig utstrekning. Og det er det som er vanskelig, og det er lett å bomme, og det er jo ganske skjønnsmessig dette her også. Hva er det som liksom ligger i begrepet rimelig utstrekning? Og da har vi både gjennom NIF og har forsøkt å definere det da, for å få noen knagger å henge det på. Og det, da kan vi se at det er medvirkningens omfang og hensyn til utøverens personlige integritet og privatlivets fred. Og så har man punkt 2 her, den godtgjørelsen eller andre fordeler utøveren har hatt eller får gjennom tilknytning til klubb eller forbund. Og det var det Dag var inne på innledningsvis her også, hvor mye ressurser og midler de bruker på hele landslagsapparatet. Og for å få disse hjulene til å gå rundt, så er man avhengig av sponsormidler. Og der er jo utøverne en del av den markedsmekanismen som gjør at forbundet kan finansiere apparatet. Og så har man noen solidaritetsbetraktninger her også. Men dette her er jo det som er grunnlaget for utøvernes medvirkningsplikt. Så utøverne har plikt for å delta på landslaget, så plikter utøverne å medvirke. Men har man et lite forbund som egentlig gir fryktelig lite til utøverne, har et lite landslagsapparat, og så videre, så vil medvirkningsplikten være mye lavere. Ja, så det er proporsjonalt. Skiforbundet for eksempel, som har et kjempestort apparat, og som tilbyr utøverne sine veldig mye, der må utøverne tåle at de må medvirke mer. Ja, så det er sånn det fungerer. Og da, ja, dette er utgangspunktene, og så kan vi gå litt... så har jeg skrevet her at omfanget av utøverens medvirkningsplikt skal fremforhandles av partene og skal inntas i en særskilt avtale mellom utøverklubb eller utøverforbund. Og i avtalen skal blant annet fremgå hvilke rettigheter utøveren gjennom sin medvirkningsplikt overdrar eksklusivt til klubben og NKF. Og da tenker jeg på utøveravtalen. Ja, så da må man gå et enda dypere skritt ned og konkretisere hvilke rettigheter som overdras. Så rent praktisk, det som skjer er at utøver, lisensierer som vi kaller det, overdrar en del av sine markedsrettigheter til Kampsportforbundet, sånn at Kampsportforbundet kan utnytte de rettighetene, enten som lagbilder eller individuelle bilder, ovenfor sine sponsorer. Ikke sant? Og så blir det spørsmål, hvor mye skal man overdra? Hva er balansepunktet her? Ikke sant? Og det er... ofte så ser man jo på hvor mye penger trenger Kampsportforbundet for å få hjulene til å gå rundt, for å kunne gi et tilstrekkelig og godt apparat som tilfredsstiller begge partners behov, og for at utøver skal nå, og forbundet skal nå de sportslige målsetningene de har. Jeg har aldri opplevd at noen forbund prøver å dra inn mer penger, altså forbundet skal ikke gå med overskudd. Så det er ingen som skal sitte og tjene penger, annet enn at de skal bruke pengene, er tilstrekkelig med penger, på å finansiere driften. Så det er det man gjør.
Og så definerte de en representasjonsperiode. Og det jo spesielt viktig for representasjonsutøvere, som jeg kommer tilbake til. Og her har vi lagt inn at når en utøver representerer kampsportsforbundet i konkurranser, på samlinger, treninger og så videre, så løper representasjonsperioden fra 1 minutt over 12 dagen før utøver reiser til arrangementet og opphører 1 minutt på 12 dagen etter utøver reiser. Og der, det har vi også definert inn, for det veldig mange forbund som har gjort det. Men det rett og slett for at vi har opplevd så innmari mange som prøver å drive med litt sånn ambush marketing og på utøver og så videre med å markedsføre i litt sånn overlappende perioder. Og i perioden hvor man representerer, så kan man jo ikke da markedsføre konkurrerende sponsorater eller sponsorer til Kampsportforbundet. Det gjelder særlig representasjonsutøvere. Når det gjelder de som har tatt ut fast på landslaget, så gjelder det ikke bare i representasjonsperioden, men hele veien. Hvis jeg kommer tilbake til, når jeg kommer til den avtalen. Så har vi gått inn og definert klubbenes markedsrettigheter. Og det ganske likt som forbundets markedsrettigheter. Klubbene eier sine arrangementer. De eier også sine drakter og eksponering på sine drakter og så videre når det klubbarrangementer. Og så har vi lagt inn et siste punkt der, som også nytt på punkt 2-3 fått i klubber, og det gjelder jo da utøvere og forbund, for det vi ønsker jo at man skal optimalisere hele verdikjeden for både klubb, utøver og forbund. Så vi prøver å legge minst mulig begrensninger, og mange forbund sier jo at når man først er på landslaget, så kan man ikke, så kan ikke klubben i det hele tatt bruke denne landslagsutøveren i sin markedsføring. Jeg mener at det blir litt snevert å begrense når vi gjør det på den måten her. Så vi har jo lagt inn et forslag her på at det helt greit at en landslagsutøver profileres gjennom klubben sin, men det forutsetter jo da at det fremgår helt tydelig at dette et klubbprodukt, at det klubbens farver, at ikke man kan, for eksempel at Kampsportforbundets sponsorer og andre da kan misoppfatte at denne utøveren blir brukt på feil måte. Så hvis man har en markedsføringskampanje fra en klubb med en landslagsutøver, så må det være i klubbens farver, det må være minimum 4 andre, eller er det 3, jeg husker ikke helt hva vi har skrevet der. Minimum 4 av klubbens øvre utøver deltar i reklamen, så det blir en type klubbavtale. Så det altså nytt nå. Så vi skiller mer på produktene, at klubben har et produkt, og forbundet har et produkt. Og så sa jeg også innledningsvis at Idrettsforbundet hadde åpnet opp for at utøverne kunne stå som part i private sponsoravtaler. Men det kan de kun gjøre hvis forbundet lager et system på dette. Og det systemet er som jeg også nevnte, begrunnet med et kontrollbehov. Ikke for å tilegne seg noe mer rettigheter enn det de har, men for å kontrollere at man ikke selger flere rettigheter til flere sponsorer som kan være bransjekonflikt. Og de reglene her som da er spesielt viktige, det er jo punkt 1, 2 og 3 her. At utøveren informerer den aktuelle samarbeidspartneren om at en eventuell markedsavtale ikke er bindende for klubben eller forbundet skriftlig har forhåndsgodkjent avtalen. Og vi har opplevd mange situasjoner hvor utøveren kommer i ettertid, de har inngått en avtale, og så kommer de i ettertid til forbundet for å få den godkjent. Og så sier forbundet, men dette går jo ikke, vi har jo en konkurrerende sponsor. Og så går utøveren tilbake til sin sponsor og sier, sorry, det gikk ikke.
Og så sier sponsoren bare at ja, men du har jo signert, det er jo bindende, så du har et problem. Og da har utøveren et problem. Det er det inngått en bindende avtale som utøveren ikke klarer å oppfylle. Og da er man jo erstatningspliktig. Punkt 2, NKFs klubbens standard avtale for private markedsavtaler benyttes som et utgangspunkt. Og det har vi bare skrevet som et utgangspunkt. Jeg har laget en sånn mal, og det er jo på mange måter også et tilbud til utøverne, som gjør at man får en avtale som er gjennomgått av advokat. Og det er ikke sånn at man må bruke alle bestemmelsene som er der. Man kan skreddersy den selvfølgelig. Men det ligger noen vilkår der som vi kan gå gjennom litt etterpå, som gjør at systemet skal fungere. Og det kan jeg jo si, ikke sant, hvis det er hvis forbundet godkjenner eller ja, godkjenner en utøveravtale, og så går det 2 år, så kan forbundet få en stor sponsor inn som er i konkurranse med den avtalen. Og som vil da gjøre at man får inn ganske mye bra med penger som forbundet trenger, så er det synd om den ene utøveravtalen hindrer det. Så det vi har lagt opp til der, det er, lurer på om jeg har det kanskje... ja, her har jeg skrevet bare at det skal reguleres utøveravtalen, men det kan vi se litt etterpå hvordan jeg har regulert det, men... Det som er tanken her da, er at hvis det skulle oppstå, så må først forbundet høre med den sponsoren de vurderer å inngå avtale med, om denne utøveren som har en konkurrerende avtale kan holdes utenfor. Det er rett og slett for å verne utøveren, så man slipper liksom å måtte si opp den avtalen. Og ofte så går det, da ofte så synes den sponsoren det er helt greit. Og så blir beløpet til forbundet litt mindre. Hvis ikke de aksepterer det, så har man regulert inn at forbundet kan kjøpe ut denne utøveren som har den avtalen som er i konkurranse med forbundets sponsor. Og da har vi sagt at da må de betale et beløp som er oppad begrenset i 2 års vederlag i den avtalen. Så, og da kan det hende at altså hvis utøveren skriver en veldig lang avtale, det er ikke så ofte man gjør det, og det er sjelden man kommer i disse situasjonene, men sånn, teoretisk sett så kan det tenkes at en utøver som kanskje har 3 år innan den avtalen kan tape noe på det. Men det tror jeg vil være svært sjeldent. Og det er liksom, poenget her er for ikke hindre at fellesskapet skal kunne motta mer penger. Det var markedsreglementet.